alle sammen, og velkommen til en ny videoblogg. Klokken akkurat 14.17, og nå fikk jeg en melding. Så i dag så har jeg tenkt til å filme en pilotting. Jeg kan ikke nevne helt hva det er, for det er tauseplikt. Men dere får i hvert fall være med meg ned til det studio, og litt så hva, kanskje hva som skjer der nede. Ellers så har jeg gått en tur med Soya, og i Oslo så er det helt ok fint vær. Det var veldig fint vær og varmt når jeg var ute, men nå så er det litt overskyet, synes jeg. Men, sånn er det. Da vet dere hva jeg skal gjøre i dag, så akkurat nå så tenkte jeg å sitte litt på PC-en. Jeg tester ut en autobalanse på hvitbalansen, så jeg er litt usikker hvordan ser ut. Jeg ser at i bakgrunnen så er det litt brunaktig. Men. Jeg tenkte å spille litt. Spille litt Black Desert. Det er et sinnssykt bra MMO-spill. Men det er mer et sandbox-spill. Som fokuseres på trading market. Så du fisker, du crafter og alt den duren der. Sånn ser hvertfall det ut. Dette er litt sånn kult spill, for når det blir natt, så blir det blir natt så klart, men når det blir da si regn, så blir det ordentlig regn, og du får den følelsen at det regner. Spilt litt Black Desert. Jeg levelet ikke opp noe, men jeg fisket litt og gjorde noen mission, eller dro til stedet jeg skulle. Det er et spill som krever litt tid, fordi det er liksom ikke veldig mye som skjer til tider. Du bestemmer selv hva som skal skje, men det er veldig mye sånn fram og tilbake og sånne ting. Og jeg har nettopp fått meg en esel. Så neste steg er nok å få en hest, for da går det kjappere, og så skal jeg prøve å få å level opp hesten litt, og så få en kjappere hest. Så jeg vurderer at jeg skal ta og ta meg en is igjen. Dette er min andre is. Nå tror jeg ikke jeg skal ta noe kroneis. Men tenkte at jeg skal ta og få en sånn der softis. Ser så mye som det her. Den er veldig, veldig god faktisk. Og med en gang jeg skal begynne å spise den, så tror jeg at min hund synes det er veldig interessant. Oi, da dør vi papir ned. Så jeg vet at i dag så skal jeg leie ut ronnen min. Nå er den heldigvis ladet opp. Så jeg skal bare pakke den ned. Og så i morgen så blir jo det at jeg skal ta og leie ut kamera. Da er tide å dra. Jeg ser klokken er da 15.16, og det tar cirka 10-15 minutter å kjøre ned, eller stå ned. Ettersom det er ikke så langt unna, men jeg skal forbi Carl Berner og den veien. Så da får vi gå da. Don't be wasting time, I wanna see your smile. Hey, you wanna go with me, I'll be your fantasy, let's do this. Ja, da er vi på vei ned til å komme oss til, hva heter det, Galgeberg. Så da kjører vi via Torshovparken, tror jeg. Og så nedover mot Carl Berner, og så videre bortover der, så kommer vi til Galgeberg. Så jeg beklager for at det blåser litt, men forhåpentligvis så håper jeg på at dere hører hva jeg sier. Da har vi kommet forbi Carl Berner, og vi nærmer oss Tøyen. Og så når vi kommer til Tøyen, så er det ikke så veldig langt igjen. Og det er ganske fint vær i Oslo, og ser jeg ganske mye trafikk på veiene her. Hvertfall når jeg var på Carl Berner, så var det veldig mye folk. Og det skjønner jeg jo, for det er jo ekstremt deilig vær. Men jeg må bare si en ting, hvis det blåser veldig mye, så gjerne kommenter det i kommentarfeltet, at det blåser når jeg kjører, hvis jeg snakker, slik at jeg vet det. Jeg hører jo det i redigeringen, men hvis det er liksom litt irriterende for dere, så skal jeg ta og prøve å
snakke når det ikke blåser så mye. Da skal vi vente på det blir grønt lys, fordi det er veldig mye biler som kjører forbi. Så vi er som omtrent halvveis igjen til å komme til Galdhøpiggen. Så det er varmt, jeg har på litt mye i dag. Jeg vurderer å ta meg litt mindre klær når jeg skal ut enn senere, fordi det var veldig varmt. Da har vi kommet fram, og det blir ganske spennende, så nå skal vi ta heisen opp. Og så skal vi få se hva som skjer der. Jeg er litt usikker om jeg filmer mens jeg er her, men vi får se. Hvis ikke, så det får vi i hvert fall en oppdatering på det uansett, så sånn er det. Dette her er det gamle stedet jeg jobber på, som heter Petabit Studio. Vi driver med foto og video og egentlig alt mulig, så jeg skal ta litt møte, for jeg skal hjelpe deg med en sånn pilotprosjekt, så da har vi vært og filmet litt nede i byen og tatt en sånn testpilot med hun der som sitter bak der. Der, ja. Og jeg er jo på Petabit Studio, og vi har jo også en gammel kollega som sitter nå bak meg, nei, foran meg nå. Så det som er planen nå er at jeg skal ta og levere kameraet mitt til en kunde som har leid hos meg en del. Så muligvis skal også en hente Ronnyen inn i dag, eller i morgen, jeg er litt usikker. Og så blir det ferdig hjem til butikken og kjøpe noe mat, og så forhåpentligvis så finner jeg på hva jeg skal spise, men det får jeg tenke på veien. Da jeg kommer hjem, og jeg har da levert kameraet mitt, og så har jeg vært og kjøpt litt mat. Og hittil så har dagen vært fantastisk, og jeg tenkte før jeg avslutter denne videobloggen, så skal dere få lov å være med meg og se hvordan jeg lager mat. Jeg har jo begynt å skjære hvitløk, som skal stekes sammen med da entrecôten. Og jeg er også veldig glad i løk, så løk må til for at jeg synes ting skal bli godt. Neida, men løk er viktig. Men det som er fakta, det er at chili må jeg ha, og lime, så det er også kjøpt inn. Og her så ligger jo entrecôten som skal stekes, så klart. Og jeg er ikke så veldig, veldig, veldig glad i entrecôten, men det er godt. Og så har vi asparges som skal kokes. Jeg er litt usikker om jeg skal dampe det i smør, men det blir i hvert fall noe lime på den hvis ikke det blir noe damping i smør. Så det jeg tenkte gjøre nå er egentlig å få denne hvitløken her i litt mindre del, eller mindre biter. Nå er ikke jeg så veldig flink til å skjære sånne ting. Men derimot min samboer, altså Hilde, som hun heter, hun er sinnssykt flink til å skjære smått da. Så når jeg skal ha noen sånne småting da, eller vi skal ha noe smått til mat, til maten, så er det oftest hun som da skjærer, fordi hun kan det da. Jeg vet, aner ikke hvordan, men hun er i hvert fall mye flinkere enn meg. Det er også veldig viktig å ha løk, synes jeg, fordi det, jeg synes løken gir en liten touch på selve maten. Og veldig mye jeg lager, så inneholder det løk og lime. Og for å ikke glemme chili. Har jeg ikke chili, så er det litt kjedelig. Men nå har jeg endelig kjøpt meg chili, og de chiliene her er ganske sterke. De ligger litt lenger bak her, du kan ikke se dem jeg skal ta med på, men de chiliene jeg har kjøpt, de er ganske sterke. Så jeg vurderer faktisk å kutte dem ut, da jeg kutter dem opp, og ta og steke dem, og så kanskje ha litt rå chili også på siden av. Så her pleier jeg bare å kjøre vanlige sånne, hva kan vi det, båter eller strimler. Så det er egentlig bare å skjære sånn her, og så spiser jeg det egentlig som det er. Jeg må jo da legge, oi her var det litt sånne ekle ting. Så da legger jeg egentlig rett og slett løken på tallerken, og så må jeg smake på løken, for jeg alltid gjør det. Og det smaker godt, det gjør jo det. Og da kommer vi til den sterke chilien, og den er det viktig å
ikke miste på bakken, sånn at hunden får det øyet eller sånne ting, for den er veldig, veldig sterk. Ettersom denne skal stekes, og bare for å gi en liten touch i maten da. Altså, dette var kanskje ikke så smått, men som smått jeg klarer det i hvert fall. Man merker jo det i hele nesen at dette her er sterke saker, for det lukter så sinnssykt chili. Sånn, da er pomfrien sånn her, så nå skal jeg bare putte den inn i ovnen, sånn det vi gjør her. Den her passer seg så litt, for så jeg ikke sitter der, skjønner du. Så nå er denne, denne ovnen her ganske varm. Putter den inn her, og så får, dere, får da pomfrien kose seg i den gode varmen. Nå er jeg litt usikker om ting er i fokus. Men nå bytter vi fjøl, for her skal vi ha nemlig entrecôten jeg har kjøpt. Jeg kjøpte også nakkekoteletter, men jeg tenkte å ta nakkekoteletter en annen dag da. Her så er det veldig mye godsaker oppi. Det som gjør at ikke jeg alltid er så glad i entrecôte, det er fordi jeg synes av og til så får jeg ha entrecôte en sånn litt rar smak, synes jeg. Det viktige er å krydre den. Jeg pleier å kjøre da helt basic, det er å kjøre litt grillkrydder. Og dette her gjør vi på andre siden også. Min far, som er svensk, han er veldig, veldig, veldig flink til å lage mat. Og når han lager entrecôte, så smaker det sinnssykt godt. Da er egentlig pomfrien snart ferdig, så må jeg skru ned varmen her. Så skal vi ta og, skal vi ta og putte litt smør på panna. Så får man ikke stekt så mye. Så, vi kjører opp panna der. Og den setter vi jo her for å egentlig få kokt den. Så det jeg skal gjøre nå, det er å bare kutte opp det her i to deler. Og så skal jeg få putte opp det her når det koker. Jeg har fått noen, men de var ikke helt, helt perfekte, hvis jeg skal si på den måten. Så er det veldig viktig å sette på vifte og sånne ting. Jeg tenker at jeg kjører en liten timelapse på dette her, og så vil jeg klippe inn til når den er ferdig, for det skal ikke ta så lang tid. Så nytt timelapsen. Da er maten veldig nærme ferdig. Den ligger der. Eller stekes. Og med asparagus der. Og så har jeg gjort det klart her borte. Så jeg tenker at dette blir en avslutning på min videoblogg. Jeg håper dere likte denne videobloggen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Og hvis det er noe du lurer på, så kommenter du nede i kommentarfeltet her nede. Og hvis du ikke har abonnert på meg, så gjør du det, fordi da blir jeg veldig, veldig, veldig glad. Og jeg er også veldig nærme 300 abonnenter, og det har gått så fort. Men dere får ha en fantastisk fin dag, så ses vi til neste videoblogg. Ha det bra!